at vi har fått tildelt 127.600 fra Bergen kommune. Et helt fantastisk resultat på et veldig, veldig godt samarbeid i Region Vest. Og det er vi så glad for! Hey! Grunnen til at vi kan bytte lyskaster nå allerede, det er fordi at vi har fått penger fra Bergen kommune til, som støtte til å oppgradere båtene. Og noen av de pengene de er gått til gyrostabiliserte kikkerter, og resten er så brukt til lys. Så det er jo helt fantastisk at vi fikk den støtten.